Hei og velkommen til AHO. Jeg heter Mathias og jeg går 3. år arkitektur. Mitt navn er Severin og jeg går 1. året på arkitektur. Og nå skal vi fortelle dere hvordan det er å være arkitektstudent på AHO. Bli med inn! Så AHO er en ganske annerledes skole å studere på. Vi jobber mye med prosjekter og i studier, som dere ser her. Og gjennom grunnundervisningen så jobber man med alt fra byplanlegging til det lille rommet. Allerede første året så får man prøve seg veldig mange kule prosjekter. På utsida av skolen nå så står det et betongprosjekt som er fremstilt av første klasse. Og videre gjennom første året så har jobben i mange forskjellige skaler og blir kjent med materiale og konstruksjonsprinsipp. Når man starter å studere på AHO så lærer man veldig mye veldig fort. Før jeg begynte å studere her så gikk jeg vanlig studiespes og hadde ingen arkitektforeldre eller noe sånt nå. Men gjennom de 3 årene jeg nå har gått, så lærer man utrolig mye fra alle slags mulige vinkler. Ja, jeg er jo veldig redd for å søke på skolen her, for jeg tenker liksom at her har ikke jeg noe å gjøre. Men jeg ser det nå når jeg kommer godt i gang i klassen, at det er veldig mange personligheter og ulike mennesker som sitter sammen og skaper et variert og fint miljø å jobbe i. Og det er det som er så bra med AHO, at vi får folk fra alle slags livsstadier og bakgrunner som alle kan tilby noe da, til faget. Og det skaper et veldig fint variert miljø. Så skal ikke være redd for å søke. Så dette er jo en utdannelse som gjør at man har mulighet til å ta del i samfunnsutvikling og byutvikling og utforske sosiale og bærekraftsspørsmål innenfor faget. Det synes jeg er veldig spennende. Det som interesserer meg, det er den der stadige utviklingen i faget. Og det var alltid noe nytt å jobbe med. Det er alltid en ny setting å forholde seg til. Og nå kan en bare få være med og utvikle det videre da, frem i tid. Så vi trenger forskjellige perspektiver, og så lenge man har en god motivasjon innenfor faget, og er villig til å lære, så er det bare å søke. Håper vi ses til høsten.